Hei, god morgen. Da så skal jeg fortelle dere hvordan den skal bli, denne oppgaven, vurderingsoppgaven, på kapittel 6, altså næringsstoffene. Dere skal få lage en screencast hvis dere vil. Det dere gjør da, det er at dere går på søkefeltet, og så skriver dere screencast. Screencast-O-Matic. Åpne den siden. Screencast-O-Matic. Skal vi se om den kommer fram. Der, vet du. Og her så trykker dere på Start Recording. Og så får dere instruksjoner. Det er ikke så veldig vanskelig. Eller dere kan gå på It's Learning. Her er vi på It's Learning, vet du. Da velger dere, oppi her ser dere en sånn konvolutt. Dere velger den, meldinger. Så velger dere ny melding. Her bortpå finner dere søk etter brukere. Da så skriver dere navnet mitt, Guri. Så må det stå administrator her, eller så finner dere ikke meg. Søk. Merk. Så kommer adressen min oppi her. Greit. Her så skriver dere kapittel 6. Så er det at dere går hit, setter inn innhold, og dere velger dere nytt videoopptak. Her må dere tillate. Her vil ikke virke til meg nå, for at jeg bruker allerede kameraet. Close. Og vanligvis så vil det komme et bilde av meg her da, men nå gjør ikke jeg det. Så trykker dere på den her, og må skrive inn navn her, og så er dere i gang. 3 minutter. Greit. Hvis dere bruker Screencast-O-Matic, så er det veldig greit om dere legger det på YouTube. Og så sender dere meg linken til YouTube. Dere må ha en YouTube-account for å gjøre det da. Greit. Det vi skal da se på, det var feil dokument, vet du. Det er at dere skal få vurderes ut ifra innhold, presentasjon, og så at dere besvarer oppgaven. Det bør ikke være sånn opplesing. Hvis dere bruker det her Screencast-O-Matic, så kan dere jo at dere planlegger at dere har bilder her som vil vise det dere skal si. Så dere må ikke bare gjenta det som står i boka. Finn eksempler. Og vis meg at dere har en god forståelse på det her. I boka så skal dere få, i dag så skal dere få en sånn gul lapp. Og der står det hva som er deres tema. 3 minutter skal dere snakke inn. Det blir kjempeartig, og jeg gleder meg.